Dream Team 2017 på Starmoen motorbane NK Elverum som arrangør av Tines første lagkonkurranse av dette slaget her I Norges land. Ja, jeg tror det går bra. Ja. Vi skal ikke tøyse med noen som tenker. Lagleder Therese Viken Iversen og teammaskott Doffen har god kontroll på sitt team, godt og blandet. Rette A-finale med Lasse Rud, Bjørn R. Grinden, Magnus Bergsjøbrenden, Stian Hol, Christer Plume Olsen og Rikard Skjære. Og Bjørn Grinden, han baner seg vei på dette viset, og det blir A-finale på dette toppa laget. Og teamsjef Therese sender ikke kjæresten Christer Plume Olsen ut I A-finalen, men heller Lasse Rud og Bjørn R. Grinden. Kvinnelig list I laglederposisjonen, det gjør seg. Det helt rått, det flinke gutter. Ja, og I A-finalen så de tre beste laga representert med to førere hver seg. Og team godt og blanda med Bjørn Grinden ut I ledelse og Lasse Rud på annen plass ser ut som med Glenn Mikael Solberg fra team GKE. En gjeng med Volvo-verstinger på ytteren der får en tredjeplass totalt bak team Max og så vinner team godt og blanda etter en kjempefin start der de kunne kontrollere inn til første og andre plass. Og da det hele 18 mann og tre lagledere som skal få plass på en svært utvidet seierspall. Og øverst på pallen, denne svært fornøyde gjengen som Tines første norske drillteam. I underklassen ble det kjørt 2-2 på lag. Mats Bakkom og Emilie Petersen ble vinnerne etter at de kjørte seg fra B-finale, og så var duoen klar for A-final, der Mats Bakkom går I ledelse. Emilie Pettersen henger på hjul her, men havner I sandfella, så ingen av disse to var helt sikre på at seieren var deres da de gikk over målstreken. Jeg sto alt I sandfella, og da tenkte jeg bare, nå jeg sikkert ødelagt alt, men nei da. Det hadde du ikke, for det ble seier til slutt. Hvordan var dere la opp taktikken da? Nei, vi bare kjørte. Vi hadde ikke noe taktikk. Det som vanlig I bilgras. Ja, det funket jo bra da. Ingen taktikk var den beste taktikk. Helt klart. Men frister dette til gjentagelse? Ja, så klart. Og det gikk igjen over hele linja at dette var et artig konsept som vi gjerne vil ha I norsk bilgras. Ja, Lasse. Ja, alt det du har vinn I, dette var jo rått dette også. Dette var jo drittmoro. Ja. Det all den planlingen I depo da, og pratingen sammen, og prøve å gjøre det I praksis på bana, og liksom samle poeng sammen da. Ja, nei, det var gøy.